Det går i hundre og helvete, men det mye jobb som hun har gjort, og vi sparer oss så mye tid senere. Hvordan har det vært tilbake på laget? Det jo veldig bra. Veldig koselig å komme inn og være en del til fellesskapet. Så det en dag jeg har sett frem til lenge. Så starte med markedsdager, og så gleder jeg meg ekstra til vi skal begynne med samlingen. Vi tar to.